Ja, det som problemet denne gangen da, det at det en type grafikkfil som har vært med oss i mange, mange år. Jeg har faktisk vært med oss helt siden de første Windowsene som kom. Men nå har folk funnet ut at denne typen grafikkfiler som kalles VMS-fil, eller Windows Metafiles, er sårbare for en type utnyttelse. De kan omgjøres til små programmer. Og disse små programmene, de kjører det, kan da kjøre på maskinen din veldig fort. Du trenger ikke å klikke på dem. Det er stort sett nok at hvis du har dem på liggende på disken, så er det nok at du går inn på den samme katalogen du ligger på, for eksempel, så kjører de automatisk. Men hvordan kommer den inn på PC-en min da? Det kan komme på mange måter. Vanlig er for eksempel at du går på en webside som har en lenke til en sånn metafil. Og da kommer det inn på PC-en din og kjører ofte automatisk. Hvis du bruker Internet Explorer, så kjører den automatisk, for eksempel. Du kan få den ved lynmelding, altså instant messaging, og du kan også få den over mail. Men hva gjør denne virusen? Du kan ikke si at det et virus. Det er en generell måte å plante ondsinne programmer på, og det kan være, virus som sprer seg. Det kan også være bakdørtrojanere som gir andre kontroll over datamaskinen din. Det kan være ting som stjeler passord og sånt til bank og så videre. Så det, du er generelt sårbar for alt mulig av merkelig. Ja, men i all verden er jeg bare å dra ut pluggen og så begynne å sende brev igjen. Vel, det er jo mye som taler for å gå på så lavt teknologinivå som mulig, men det er kanskje å gå litt vel lavt. Hva kan vi gjøre da? Vi venter jo alle sammen på at Microsoft skal komme med en sikkerhetsoppdatering som tar hånd over dette problemet. Men litt av grunnen til at folk har sånn panikk nå for tiden, det er fordi at Microsoft enda ikke har kommet med noen sikkerhetsoppdatering. Så vi er litt i hengemyra, mens vi venter på at det skal bli en løsning. De fleste antivirusprodukter, riktignok, har nå en god generell deteksjon av disse tingene. Så hvis du holder antivirusproduktet ditt oppdatert,